Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Fredrik Enormin, og i dag så har jeg en veldig spennende video til dere, som jeg vet dere kommer til å digge. Den er sammen med Elias, eller Kime Plays som han heter, og vi spiller duo, vi får ut masse lag, og vi ender siste matchen med noen fantastiske kills som jeg gleder å vise dere. Jeg håper virkelig dere liker videoen her. Husk å legge en stor tommel opp, husk å sjekke ut Elias i beskrivelsen. Og så får du egentlig rett og slett bare kos deg med videoen. Så tips nummer 1 i Fortnite, prøv å land så du får huset for deg selv. Oh. Oh yes. Pro tip i Fortnite. Pro tip i Fortnite. Skaff deg ditt eget hus, selv om det er 100 andre der. Ja. Og det beste er noen tar huset sitt. Selv om du har klemet huset, så kommer noen og tar huset likevel. Det er så deilig når jeg går inn i huset og så klemmer noen andre huset. Det er så deilig. Ok, men jeg er på siste hus i alle fall. Ta min første siste. Ok, ok, ok. Come on, really? Ja, nei, jeg må komme bort til deg. Jeg har bare en burst. Det er to folk for meg her. Ok, jeg kommer. Folk er fightet allerede. Wow, nice. Er det en våpen? Der er et våpen. Skal vi se om du er på grunn av meg, eller? Jeg er borte ved den da. Det er folk som fighter rett foran oss. Er det ferdig å lute? Ja. Ok, så det er tre teams. Et team i hver bygning. Et team er under oss nå. I den bygningen her. Ja, sånn. Noka igjen. Nydelig. Andre, han er litt der. Der, nice, nice. Ta den. Jeg tar den. Han er dritlig, han er sånn one hit. Ta den bak treet der. Bak treet? Og der, det treet, ja. Der, ja. Nice, det fikk bak oss også. Herlig. Enda. Kommer nå, på meg. Her kommer du. Apple, get this shine, one pump, altså. Stakar. Herlig. Ja, ja. Nice. Nydelig. Good start. Ok, skal vi se. Da tar du den der, og så tar du også den der. Men han har med lokka, ok? Så det er en fyrtid, bare som jeg har sagt. Ok, her, bro. Jeg kan ta kjølle, takk. Da kjølle. En til, ja. Ok, han kommer sikkert at det er lagkammeraten sin. Ja, det var de jeg hørte i Brickhouse. Jeg ser han nå, Nord. Det er enda team, what the hell? Hvor er han da? Du drakk en lagsmateriale. Nord, han kommer opp nå. En der var jo helt skrudd, men vi får se med andre bilden. Det var en fyrtid. Der er han. Der, ja, nydelig. Good job. Men jeg må fortsette å ha det. Mange skudd fra dem, ass. Det irriterer meg. Ok. Tip number 2 in Fortnite. Always leave your teammate when he's in trouble. Pro tip number 2. Always leave your teammate so he can die alone. Yes. Så cirka ned mot skifteskjeft, da. En. Så vi kan jo smålig begynne å bevege oss. Kanskje vi ser noen som er ut fra Fatal Field. Ja, yeah, fair enough. How to waste materials. Det er sånn noen ganger så vandrer jeg rundt med masse materialer og... Jeg bruker dem så unødvendig. Bare på... Ja, skjære dør jeg også. Jeg er veldig flink til å bruke unødvendig mye materialer. Men du vet, det er en del. Pro-tip nummer 3. Bruk dine materialer unødvendig. Det vil ha gått til å bli sånn største skikkelig skrim noensinne. Bare sånn parodi av pro-tips. Ja, bare om de er pro-tips. Pro-tips bare der. Ja, men det er bare å svinge inn pro-tips. Det er en... Du... Det er ikke loot der? Du din her, eller bare jeg som driver... Jeg er på ny der, bro. Jeg vet ikke, det er ikke loot der i hvert fall. Nei, jeg tror ikke det var... Bare høres noe, så noen som... ...var rundt der. Det er deg, ja. Ok. Herregud, jeg er på ny der, bro. Hver eneste lyd jeg hører er bare sånn, det må være en dude. Oi, det er folk nede fra der. Fights, rett ned for nord. Å, 75! Å, drept den jo, nice! Drept, og begge, alle død! What? Ok, wow, alle død! Great fight! Ja, ja, nydelig! Chanoia boy! Good fight da, bro! Good fight da! Good fight. Bra fight da! De to har en fight 2v2, og så bare klinner på den siste, så bare ja! Det var de folka. Åh, sjekk hvor mye som er da. Se på det du gjør der! Ta kjøkken. Kjøkken er din. Åh, det er sjukt. Hvis du bare har noen materialer, så er jeg good, liksom. Blablabla.
Jeg kan snakke miniskjold og bandkits. Vent til skjøkken da. Hvis du trenger noe. Du ser ikke mye bandasjon her. Åh! Den veien her! Fucker! 30-30. Åh, herregud, jeg betyr så mye av de greiene her. Åh, nei! Nei, jeg døde av fall damage! Åh, nice. Ja. Den andre fyren er over her, tror jeg. Ikke bare over meg, så er det bygd opp på herregud. Nydelig. Se på clutchen da, endelig for Nora vinner det. Granaten der ødela meg så sykt. Bursten var jo egentlig ganske grei, jo. Faktisk. Det jeg trodde alle skulle si i mitt liv, men... Du switchet mellom bursten og pumpa nå, gjorde du ikke? Ja, jeg gjorde det. Det er bra. Det er veldig bra play, faktisk. Det er okay. Sånn... Okay. Veldig smart. For å bruke, utnytte... Ja, men jeg fikk en god del skade på. Han fikk 70, liksom, så det var ganske greit. Nice. Det er en blå burst der, hvis du er glad i burst. Ja, det var den jeg hadde. Det var den jeg hadde. Skal vi se nå, har vi noe campfire? No, har du noe ekstra materialer til... Vent, det er noe stasj her. Jeg kan prøve å ta den her. Ta mønkete her, da. Det er bra. Og det er folk som breaker noe langt der borte nå. Nå, kjør den. Ja, kjør den. Ja. Cirka er borte der også. Nydelig. Han er inne der. Jeg skal kanskje bare peppre det med masse bruketter. Har du mye materiale, eller? Ja, ikke så veldig mye. Trenger du noe, eller? Ok, nei, jeg bare spurte liksom. Nei, jeg klarer meg. Jeg har 400, det er det jeg har, så å si. Ok, litt. Nå skal vi bygge seg på toppen på Nordtist. Jeg så han fyrt løp toppen av 300. Jeg vet ikke om det er samme duden. Han var rød, eller for han som var borte her? Oi, beklager. Wait, what? Oh no, oh nei, det var... Nå vet jeg hvor vi er igjen. Jeg nokka musa rett inn i tassaduret. Jeg er litt redd igjen nå. Ok, det er i hvert fall folk på toppen på Northeast der. Så det er folk i tilted, ser jeg. Her ser du, Kaim utnytter sin pro tip nummer 3. Ja, der er hopp fall ned når du prøver å bygge opp trappen. Bruk feil materiale, og se ut som en nyv. Men, du, jeg sverger, det var jo... Oi, hva er det? Han er inne her! Hva er det? Ja, han er inne her! Lol! Bare spreng igjen, eksplode. Eksplode. Oh, der var det. Bare. Der da, nydelig. What? Han var inne der! Han var inne der! Jeg lagde gosebamse. Du, jeg sverger, jeg så en dude der, liksom. Nei, jeg så bare hoppet borte, men jeg så den gikk inn der. Lul! Jeg hørte han lagt en trap. Den trappen ødela han helt der, ass. Ja, jeg har avslutt den. Jeg har gått til å være dratt, jeg. Ja. Jeg ser han ikke. På Northeast står det. Nå springer han der. Skjør den? Ja, ok. Skal vi gå dit, da? Skal jeg prøve å gå opp? Let's do it! Det er sånn her at de akkurat ser ned når du pusher, det er litt spooky, for da mister du veldig... Ja, men du lager tak! Bro, her bro! Hva skjer? Bro, her. Oh, ok. Even more rockets. Jeg går ikke opp en damage av meg. Det er shit. Jeg har egentlig en ekstra melk til deg, men vi kan vel vente, I guess. Nå er vi jo midt i en fight. Du kan bare bruke deres... Åh, det er han på meg. Ah, kom igjen da. Ah, jeg traff den en gang i hvert fall. What? Han er ikke du av det? Under deg. Han er ikke du av det? Åh, nesten. Men nei, fortom noe igjen, det var at du må huske å lande i tide, så du får våpene før neste mann. Nei, Elias, det var ikke det jeg sa punkt 1, nei! Jo, men kom her, nei, det du da! Nei, pro-tip nummer 1, det var land langt unna din teammate! Åh, ja, sant, han dør! Ja, men det har vi gjort nå, perfekt! Herlig, men jeg har vanskelig til meg å huske pro-tip nummer 2, da. Vi må renske opp det der, altså. Det er ikke så lett å huske på. Nei, vi må det. Prototip nummer 3 var å bruke masse unødvendig materiale. Ja, sant, det var det jeg prøvde. Vi må lage en bok. Fortnite-boka med Kaim og Nora Vieden. Den uoffisielle guiden til Fortnite. Ja, veldig uoffisiell guide til Fortnite. Yeah. Ok.
Rett, da skal vi få overtaket på Tilted. Og så skal vi ta en ut. Rapport, rapport her. Det er planen. Huset i midten der, nord, er to folk der, og så er det to folk der bak. Elias rapporterer inn fra Tilted. Ja, vi ser jo her nå at det er en fight som foregår allerede. Ja, du ser på nord, helt på nord, så ja, ser det en fight. Nå lurer jo Kaim og Norvid på, skal de virkelig gå inn, eller skal de vente? Skal oi, de oi, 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 Karl står på taket, hopper over, men treffer ikke. Blir vi spottet, eller blir vi ikke spottet? Det er inni her, vet du, ser de oss nå? Skal vi, vet du, hva skal vi gjøre her? Vet du om jeg har lyst til å... Ok, du får oss, derfor må vi ha toppen her, da. På toppen, ja. Nei. Hva, hvor er det du går, Fredrik? Jeg vet ikke, jeg. Hvor er det du skal nå, da? Hvor er du, Elias? Jeg er på den, jeg står hele kille. Elias! Men det er noe. Ok, jeg gjør det. Jeg gjør det. Watch me, bro. Nei, rett under deg nå, rett under deg nå. Det er han, han ene har... To skudd der, ja. Men han traff ikke meg i hele tatt. Haha. Habim! Lukk igjen døra. Sånn da, herlig. Adjø! Hvor er Elias han? Der da, ha da Elias! Hvor er Elias? Hvor? Alright, jeg tror det er flere, ass. Jeg tror det er to folk enda i... Åh, under oss! Eller under huset der hvor jeg var først. I'm spreading my love! I'm spreading some love! Jeg har... Nei, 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 oi, oi, jeg har ett liv igjen jeg nå. Hvor er du han? Hvor er han? Det går bra, jeg falt ned. Åh, fytisj, det er ikke... jeg kommer da. Jeg har ikke med det, ikke? Jeg kommer bygge meg da, jeg har kommet opp, så jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Hvor er du han da? Jeg kjente deg. Boom, jeg prøver liksom å komme opp her, og bygge. Ok, det er folket, det er folket. De er... Her er vi. De er på meg, de er på meg! Kom opp, kom opp, kom opp. Nei, du har ikke gått. Da, der, ja. Oi, oi, oi! Elias møter One HP Clutch. Let's go! Oh my freaking god! Du har... Ok. Tok du bondasjen? Nei, men det går bra. Jeg tok bondasjen, ja. Herlig. Den traffet deg en gang en gang. Den traffet deg. De var ikke sånn superduper... ja, de var ikke sånn oppi der, da. De var liksom litt der nede. Åja, ok. De var ikke helt der, men de var litt der. Ja, de var litt sånn midt på treet, liksom. Litt... Ok, midt på treet, ja. Ja, ja, ja. Litt midt på treet, ja. Det er lov, det. Ja, det er lov å si det, eller hva? Ja, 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 ja. Vil du ha en slurp? Her, ta slurp av meg. Så ta... kan jeg stekke... Ok, hvor er denne slurpen? Der. Herlig. Med matte da, det har vært litt. Vi må prøve å bare være, altså skal vi ha action da, så må vi bare holde oss i området her, antar jeg. Her har det vært masse som har skjedd da. Her er det egentlig ganske skummelt vær da. Åh, det er folk der, 345, ja. På taket. Ok, bare Georgie, kan du se oss, ser du oss? Nei, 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 det er med en stykke nå, det er fightet. Skal vi se, jeg tar med granaten her, bare sånn. Jeg gjør det. Han var en da, ok. Skal vi prøve å gå rundt den kanskje? Jeg gjør granaten, let's go! Det er ikke et hus her, jeg. Kjør dem oppe. På 15 her, kjør du? Er det helt bakerst der, tenker du? Ja, helt bakerst der. Der er det bygget. Der hvor det er bygget! Oi. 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 Kjør du her? Sitt. Ok, men da vil vi vente til vi har ordentlig like på dem her nå. Skal vi ta taket først på det her, og så skyter vi dem? Han så oss, tror jeg. Faen, jeg tror han så oss. Nei, jeg tror han så oss. Oi. Oh my god, jeg kan ikke... Ok, jeg er klar. Nå, jeg pusher, pusher. Pusher, ja. Oh my god, se på den pushen her, da! Hva ble det? Den var inni, den var mye huset. Nei, du hopper inni. Så langt du her. Åh. Ikke gå inn, ikke gå inn, ikke gå inn, det er traps der. Det er traps, traps, traps. Hører jeg. Kom opp. Den er mutt, den er mutt, den er mutt. Åh, det er fra fjellet. De bygger opp, de bygger opp. Er dere igjen? Nulle. Hvor er andre? Er det veldig lav? Under deg, eller? Er det lav? Nulle. Nei, nice. Herlig. Ok, ok, det er folk. Ta haiglene igjen. Så treper vi siste igjen. Jeg er med. Åh, kom igjen da. Jeg lever å bruke min... Her andre turen her, lever jo... Kom igjen da, nok den da. Kom igjen da. Ja, nok den! Nice, nice! Åh! Oh! Bruk! Det er på
stil som er, oi, oi, oi! Åh, det er så morsomt, det der er så morsomt. Åh, fy støyke. Åh, det er så bra. Det er fun. Det der er så fun. Igjen, det er bare litt mat som er greia nå. Skal vi se, har du en ny greie, eller? Ja, det er masse materialer. Deilig, deilig. Åh, deilig, jeg har ingenting, jeg. Jo, litt rønn, ja. Ikke så masse. Jeg vet ikke på at det er flere rundt oss, altså, for bare... Jeg har minneskyld og granatluncher, men det er liksom en på det sekket. Oi! Toppen! Bygg! Åh, fuck, nå lever jeg bygger. Bygg, Gull. Ja, jeg bør rett. Hvor er dere da? Åh, her på toppen da. Åh, det er med granatluncher. Telefon en gang. Skal vi stikke tilbake, eller? Ja, vi bekker tilbake. Åh, fy faen. Åh, fy støyke. Prøv å se rundt meg her nå. De går ned nord nå. Vi kan pushe dem hvis du vil. Hva skjer dem? De går ned over på hyllen der. Jeg tror de kommer til å få fordelen hvis ikke vi pusher dem først. Jeg pusher, eller? Men bro, jeg er med. På nordvest, jeg får. Det er på nordvest på trevet. Vi skal finne andre punkter da, tror jeg. Vi må bare prøve å pass. What? Åh, på toppen. Åh, det er satt vest. Hæ, what? Sør-vest? Der er det, fucker. Nå har jeg veldig godt rar igjen. Jeg har blitt en... Ok, vi må bare prøve å få en vinkel jeg ikke kan bli pushet. Det er det viktigste. Kjennes på å lage en sånn sværboss der. Ja, der. Er det dem som har den der, eller? Ja. Men nå må jeg med stikk, da. Er det en av der? Nå må jeg med stikk, da. Nei, dit. Ja, ja, de har borte her ennå. Jeg har ikke noe... Vi må bare komme oss inn, vi. Det er gøy. Men de som vi så først, de som hoppet ned, de er fortsatt bak der, ass. Ja, de, det er så irritant. De prøver å snipe oss. Vi har liksom ikke mulighet til å... Det er fotballbanen. Du, de pusher her nå, Fredrik. Hvis du bruker de her granatene dine på de her nå, så tror jeg de har dem, ass. Yes, jeg er med. Vent da. Du kan se meg. Jeg går bare bunt rundt her, jeg. Så skal det være vanskelig for noen å se meg. Skal jeg mene basen her på fotballbanen? Jeg er på fotballbanen, ja. Den er live. Og så er det noen bomb bak der også, men de kan fighter her først. De må legge frem, tror jeg. Bra. Jeg pusher den stedet. Skal du få det der? Der. Noen i alle fall. Nei, kom igjen da. Ja, nydelig. Han er alene. Nice, bra jobba med. Folk oppe på toppen her. 62! Åh, så var det skjønt der. Den 62. Vent da. Kjære bro, kom hit. Nei, jeg kan ikke blå snurt. What? Why? What? De folk her er jo veldig glad i å... Kom bak her. Prøv liksom å... Da. Jeg har ikke materialer. Ingenting. Du har ingen materialer? Jeg kan gi materialer hvis du trenger det. Gjør det. Jeg tar halvparten mine. Åh, for flak, ass. Jeg ser den der. Okay, jeg bør ha sniper. Har han fyren sniper? Ja, jeg var truffet en sniper her for deg. Skal vi se, nå kommer vi å zone inn i den, da. Der, jeg bare tar opp den her, der, ja. Sånn. Kan ikke den bare komme litt lenger hit, da? Hæ? Ja, det er jo bare å lage litt sånn der hybridbase der nå. Okay. Klatt igjen. Han der må ha klava. Nei, traff meg, men han kunne snart dokka. Nok han ut. Kom igjen da, kasser det midt på han. Nei, herlig. Rett før du drept han så nokka han meg. Fokker heller. Ok. Åh, men dokka meg med den siste snipeskuddet sitt. Nice. Ok, vi tok dem ut, i hvert fall dem ut. Nydelig. Ah, rett, kom igjen. Har du noe å heale opp med? Er det ingenting? Ja, jeg har miniskjold, men jeg har ikke noe meds utenom det. Ah, shit, jeg har meds. Vi får håpe de har det. Jeg skal bare heale opp med miniskjold først. What a round. Interesting. Fin runde. Ah, på toppen der. På toppen av huset. Aimer på oss. Er du nære? Shit, i alle fall. Her er bandasje, i alle fall. Og medkit er borte her. Jeg tar med en kit.
Bare bygge rundt her, sånn ja, nice. Ta med skuttet. Fuck det trær da. Ok, da ser vi. Jeg ser pik til piker 30. Det er på toppen her da, jeg ser det. Nå vil du se. Jeg har 18 raketter og en rocket launcher, så kan du begge to peppere den da, hvis vi har lyst til det. Jeg tar sniperen i stedet for, så kommer jeg for noe å finne hits. Åh, hadde du bare vært her litt lenger til nå. Treffer deg noe? Nei. Ja, det var lov å håpe. Skal vi se om han tar en skikkelig overskuppe? Skal vi pushe ham? Jeg går bare litt nærmere, for å prøve å komme litt nærmere der jeg er. Takk. Oi! Nei, what? Hvor? Nei, nei, fra høyre siden, høyre siden, høyre siden, nei! Høyre! Hvordan så jeg ikke det? Pokker, eller? Hva var høyre siden? Ja, høyre siden, altså 105. Det er der vi var i stad. Ja, det ok, der var vi i stad, ja. Å, oh, shit, der. Ja, ja. Nå får jeg ikke norsk i stad. Vi klarer oss. Nei, har ok, har du mids? Jeg har... Norsa. Ja, takk, takk, takk. Bare bygg opp toppen. Bare bygg om meg, det går bra. Norsa, Bare pass på at ikke... Har du nesten ingenting å bygge med ellers, ja? Så jævlig litt måter av da. Ja, samme her. Hadde ikke din noe til da? De folka vi luta. Åh, oh, jeg mistet... What? Hvor er... Der er den. Jeg backer opp litt her. Går... Jeg ser noen bygge der borte. Oi, ok, minigun. Ja, det er ikke så veldig interessant. Der er den, ok, ok. Åh, kom igjen nå! Kom igjen nå! Ingen sikker nå. Ingen sånn. Åh, oh, fy faen! Nydelig! Han ble ødelagd. Ok, pass på siste folka. De er i vinduet, 15. Det er ikke flere, det er ikke flere, det er ikke flere. Det er bra. Skiktig nå, ikke med snipa. Den var inne her, da. Ja, ja. Åh, oh, shit, det er jo. Åh, oh, det er galt, bror. Ja, det er det der inne. Jeg bruker alle skadene her, da. Kom igjen, treff nå. Treff nå. Jeg kommer, bro. Jeg kommer, jeg treffer en. Jeg kommer, bro. Jeg kommer, bro. Jeg timmet han seg. Hva er siste han da? Han har ikke launchpad, 105 bak oss, bak oss. Hva skjer? Skjer du den? Har du øyepå? Han har launchpad, det var en som launchpad av 165. Fuck! Okay. Hva siste man da? For en legende! Ja, han har launchpad, og så gikk han rundt, så er han på baksiden da. Han er på baksiden der? Ja. Han er det, faktisk. Ok, jeg pusher med deg. Åh! Hey! Åh, sorry, jeg vet ikke å ta den fra deg! Herlig! Ja, det går helt fint, det laget med. Det er deilig, ass. Det var spennende, ass. Herregud, det var artig. Det var supermorsomt. Det var intenst hele gamet, ass. Åh, så artig. Digger sånne her games, ass.